Så kult å være på ungdomsmøte. Og jeg må jo bare si, dere jo superprivilegiert som får lov til å være her på denne kule plassen og høre om Jesus i en så ung alder. Og så har jeg bare lyst til å heie på dere to fra Bildet i Bibelskole. Og jeg vil bare anbefale alle sammen til å ta et år på Bibelskole. Det tror jeg den beste investeringen dere kan gjøre. Og jeg vet at Bildet Bibelskole en kanonbra bibelskole. Jeg kjenner forresten Gunnar, så dere må hilse Gunnar til meg fra meg. Vi bruker å være på sånne konferanser sammen. Men i hvert fall, jeg tenker det, dere som unge og har livet foran dere, det å velge Jesus, det det kanskje det sterkeste og det største valget dere kan ta. Jeg har også en bråkete bakgrunn, selv om jeg rektor. Så hadde begynt jeg også i egentlig litt sånn tidlig alder å drikke alkohol og synes det var kult og sånne ting, sant? Og det førte egentlig bare til at jeg kom inn i sterkere stoff, som igjen endte med et alvorlig rusmisbruk. Så en alder av 30 år så havnet jeg på evangeliesenteret, sant? Og da hadde jeg et ødelagt liv. Og det som skjedde da, det var jo det at jeg kom inn der, vet du, så begynte jo alle å snakke til meg om Jesus. Og jeg også var en av de som ikke hadde hørt så mye om Jesus. Jeg hadde ikke vokst opp i noe kristent hjem, og hadde heller ikke gått på sånne kule møter som det her. Så jeg hadde ikke hørt så mye om Jesus. Men der på evangeliesenteret, så fortalte de meg om Jesus. Der sa de det at, Hanne, du må invitere Jesus inn i livet ditt. Du må åpne hjertet ditt for han, du må gi livet ditt til han, du må tro på Jesus. For han kan hjelpe deg, han kan løse deg, og han kan sette deg fri. Og for min del da, som hadde et havarert og ødelagt liv, så tenkte jeg at ja, jeg har kanskje ikke noe å tape på det. Så jeg inviterte Jesus inn i livet mitt. Og vet du, det det beste jeg noen gang har gjort. Det han som løsningen på alle ting. Det han som sannheten, han veien, og han livet. Så det å ta imot Jesus, si ja til han, det jeg så glad for at jeg gjorde. Og tenk at dere har den anledningen allerede i dag, når dere så unge. Tenk, hadde jeg fått den muligheten, alt jeg hadde blitt spart for. For det som skjedde når jeg vokste opp, det var at jeg ble så nysgjerrig på alle slags religioner. For alle mennesker vet at det finnes mer mellom himmel og jord. Det vet alle, for Gud har lagt evigheten ned i alle. Så det er derfor alle er så søkende, vet du, etter det alternative, og etter det okkulte, og etter Jesus. Sant? Og når jeg fikk ta imot Jesus, så bare visste jeg, og jeg visste at dette her det var sannheten. Dette her var det som var ekte. Og tenk, dere har den muligheten til å ta det valget allerede så unge. Og livet handler litt om valg da. Sant? For jeg hadde en søster faktisk, som var 2 år yngre enn meg. Og når vi var i 10-årene, så var søsteren min, hun var litt fornuftig, hun var litt mer fornuftig enn meg, så hun hadde bestemt seg. Hun skulle ikke drive og ruse seg, eller hun skulle heller ikke gå på alle disse festene, og hun skulle på en måte skikke seg vel og ta seg en utdannelse, og på en måte gjøre noe fornuftig med livet sitt da. Mens jeg da, jeg var ganske dum, og jeg bestemte meg for at tjoho, jeg skal feste og ha det mor og ha det gøy og i det hele tatt. Sant? Og der og da, så var det ikke så stor forskjell på oss. Sant? Men 10 år etterpå var forskjellen stor. Da var det sånn at da var livet mitt totalt ødelagt, mens hun hadde gifta seg, hun hadde fått barn, hun hadde fått seg hus og bil og båt og hytte på fjellet og i det hele tatt. Og det er sånne konsekvenser av de små valgene vi tar. For vi kan tenke det at det er ikke så nøye, liksom, ta med en fest eller ti, liksom, det gjør ingenting. Sant? Men konsekvensen av det lille valget du tar i dag kan være fatalt, det kan være kjempestort, altså om 10 år, 15 år, 20 år lenger frem i tid. Og er det noe dere ikke trenger da, så er det å kaste vekk livet dere på rus. Og jeg vet at i Bergen by, så vet jeg at det finnes masse rus, og jeg helt sikker på at dere alle sammen en eller annen gang kommer til å stå overfor det valget. Garantert så kommer noen til å tilby dere en eller annen form for rus, en eller annen gang. Og da vil jeg bare anbefale dere, når dere hører disse historiene, disse sterke historiene, og disse her, hvordan livet virkelig kan bli når du velger rus, da vil jeg bare anbefale dere, velg livet, velg Jesus, velg han. Han står her med åpne armer til dere, og han sier til dere alle, kom til meg, alle som strever å bære tunge byrder. Det står også i Bibelen at den sønnen får sette fri, han blir virkelig fri. Og du kan oppleve en frihet sammen med Jesus. Og du vet jo det at alle mennesker er jo bundne av et eller annet. Men Jesus, han kan sette mennesker fri.
Fri fra menneskefrykt, fri fra angst, fri fra nerver, fri fra frykt, fri fra alle disse her tingene som binder oss mennesker. Det kan Jesus gjøre. Hvis du tillater han og lar han få lov til å flytte inn i hjertet ditt. Og så invester gjerne et år eller to på bibelskole. Det er det beste jeg gjorde. Det var livsforvandlende år. Hvorfor? Jo, for Jesus han forandrer liv. Han gir av sitt liv til oss. Og det kan du også få lov til å oppleve. Og dere er superprivilegert, må jeg bare si igjen også, som får lov til å gå her. Får lov til å lære Jesus å kjenne. Og jeg har lyst til å oppmuntre dere at når vi er ferdig med alt her i kveld, og underholdning og alle disse tingene her, så er vi her for dere. Har dere lyst til å prate med oss om et eller annet, om rus eller om Jesus, så er vi her. Har dere lyst til at vi skal be for dere, så er vi her. Kanskje du er her som har lyst til å ta imot Jesus og si ja. Ja, Jesus, jeg velger deg i dag. Jeg har lyst til å invitere deg inn i livet mitt. Jeg har lyst til å gi livet mitt til deg. Jeg har lyst til å følge deg. Jeg har lyst til å bli en disippel av deg. Så er også den muligheten her i dag. Og det kommer ikke du til å angre på. Ikke vær sånn at du går gjennom ungdomstida med å bare høre om Jesus uten å ta et standpunkt. Jeg tenker det er viktig å ta et standpunkt, et valg. Sant? For Jesus han banker på hjertet ditt. Han ønsker å komme inn. Sant? Det skal ikke bare være noe du hører om, men det skal være noe du tar et standpunkt til, og du sier ja til, tenker jeg da. Amen, Jesus, kom inn i hjertet mitt! Gi meg din fred, din glede, din kraft! Og vet du, når du tar imot Jesus, så kan du ha samfunn med den levende Gud. Det betyr at du kan be til han, og han hører deg, og du hører han. Amen! Du kan få lov til å be til han når du går på skolen, og kanskje lurer på, hvordan skal dette her gå? Hvordan skal jeg få til denne prøven? Hvordan skal du gå på eksamen? Da kan du be til han. Han vil hjelpe deg. Sant? Når du står overfor valg, hvilken utdannelse du skal ta, du kan be til Gud. Ja. Og når du står kanskje overfor noen venner du har noen problemer med, eller et eller annet, så kan du bare be for dem. Så tar Gud hånd om dem. Sånn er det å gå med Jesus. Vet du hva, det er helt fantastisk. Hæ? Tenk at vi kan ha samfunn med den levende Gud, den hellige ånd flyttet inn i hjertet vårt. Det er det som skjer. Det er helt fantastisk da. Altså, vi kan be og vi kan få. Det står det faktisk i Bibelen. Be og dere skal få. Let og dere skal finne. Bank på og det skal åpnes opp for dere. Sånn er livet sammen med Gud da. Sant? Og Jesus han står der med åpne armer til dere. Da. Han kaller for dere. Og jeg vet at det er mange her som ikke har tatt imot Jesus. Som har gått her mange ganger og hørt og hørt og hørt. Så tenker jeg, jeg skal tro om det er noe i det her liksom. Jeg har hørt litt om Jesus liksom, sant? Men Jesus han er reell. Han er virkelig. Han frelser. Og han ønsker å komme inn i hjertet ditt. Han ønsker ikke bare være noe som du bare liksom sånn vagt, ja, skal tro liksom. Ja, kanskje vente litt med det liksom. Sant? Kult å gå på ungdomsmøte, men liksom å gjøre han til herre og frelser. Hallo, der må jo grensa gå. Hæ? Men Jesus han ønsker virkelig å bli din herre og din frelser, din mester. Han ønsker å ta bolig i deg. Nettopp for at du skal få det godt. For at du skal få fred og glede. Og for at du skal ha en levende Gud som går sammen med deg. Det står at hvem er da imot oss hvis Kristus er for oss? Ingen kan være imot deg da hvis du har Jesus på laget. Du har hele himmelen i ryggen. Og han sender skader av deg engler mot deg, vet du. Når du har tatt imot Jesus. Han bare leirer de seg rundt deg. Hæ? Helt fantastisk. Tenk deg, er det som kom inn på evangeliesenteret? Jeg var totalt ødelagt. Og så tok jeg imot Jesus. Og så gjenoppretter han meg fullstendig. Og i dag får jeg lov til å være rektor på en bibelskole. Det er jo helt vilt. Hæ? Jeg og Gunnar liksom, skjønner du? Altså Gunnar liksom, som sikkert aldri røyka en gang. Men der er jeg da. Hvorfor? Jo. Sant? Fordi at Jesus frelste meg. Derfor. Han frelste meg. Han ga meg et nytt liv. Han tok bort dette her gamle. Og gjenoppretter alle ting. Og nå går jeg sammen med han. Og når jeg har noen problemer nå, vet du hva jeg gjør da? Da sier jeg bare, kjære Jesus, nå ser du det, og så rydder du opp i det, og så ordner du opp i det. Og tro det eller nei, han gjør det, vet du. Det er så kult! Og dere er så heldige! Dere står foran begynnelsen på livet, og dere kan ta et valg. Ja, Jesus, jeg velger deg. Jeg vil gjøre deg til Herre i mitt liv. Jeg vil invitere deg inn i mitt hjerte. Kom, Jesus, og flytt inn. Sånn så jeg kan få lov til å bare be til deg, så kan du rydde vei for meg. Og det gjør han, vet du. Fantastisk også. Å, dere er heldig privilegiert. Hæ? For et liv som ligger foran dere. Sant? Så ikke la den muligheten gå forbi dere. Ikke gå surr rundt her på disse ungdomsmøtene. Og bare ha hørt om Jesus. Nei. Ta et standpunkt og velg å si ja.
Han legger foran dere. Livet og døden ligger foran dere, står det. Velg derfor livet. Velg livet. Vi har et valg. Det ikke noe som bare, ja, jeg er jo, søstren min, vet, ja, ja, jeg er noe kristne, jeg er noe døpt, liksom. Nei, du må ta et standpunkt. Du må ta et valg for Jesus. Du må si ja, Herre, jeg vil at du skal bli Herre i mitt liv. Og det ønsker Jesus for deg. Og det kommer aldri til å dø. Det kommer til å bli det beste valget du gjør. Det skal jeg bare love deg, altså. Han kommer til å gå foran deg med skarer av engler. Han kommer til å beskytte deg og bevare deg og styrke deg og hjelpe deg. Og så gir han deg en sånn overnaturlig, guddommelig visdom. Så du blir veldig smart, faktisk. Jeg var jo den dysten, liksom. Men så tok jeg mot Jesus, så ble jeg faktisk superintelligent og smart. Jeg hadde ikke tull engang. Altså, hvis ikke så hadde han ikke kunnet vært rektor på en bibelskole. Han må være litt smart for å være rektor på en bibelskole. Men den smartheten der, den kom rett ovenfra. Den kom ikke fra meg i hvert fall. For det var det dumme også. Jo, masse dumme ting. Men jeg tok imot Jesus. Så flyttet han inn med all sin visdom, med all sin kraft. Hæ? Tenk ikke det er fantastisk? Det var helt fantastisk. Og jeg ble jo plutselig bedre form, og vet du. Han ble superform, og ble finere å se til, ble jeg. Og hvorfor? Jo, jeg bare ser ikke det da, hvor flott det er blitt. Hæ? Du har sett meg før, du. Jeg var det vraket. Hæ? Ja, men det er jo ikke tull engang. Det er jo sant, sant? Fordi Gud bor på innsida. Gud bor i hjertet mitt. Og han stråler gjennom oss, vet du. Han, du ser disse kristne, de stråler jo. Han, stråler, blir vakker av å ta imot Jesus. Det stråler av ansiktet til de som har tatt imot Jesus, sant? Så det at det er løsninger for alle sammen. Så er du her i dag, så kanskje du bare kjenner dette her. Banke på hjertet. Hæ? Kjenner du det? Jesus banker, han ønsker å komme inn. Lenge nok har du hørt om meg, sier han. Ja, lenge nok har du gått rundt og hørt om navnet Jesus. Men nå vil han at du skal komme. Jeg ønsker at du skal komme og åpne ditt hjerte for meg. Jeg ønsker å ta bolig i ditt indre. Jeg ønsker å lære deg, og lede deg, og fylle deg, og gi deg av min nåde og av min kraft. En sånn stor Gud har vi. Hæ? Jesus, han kom for å vise oss veien til Gud. Ja, Gud er allmektig og stor og rommer hele universet. Han er for stor til å komme ned på jorda, derfor så skapte han sin sønn, fødte sin sønn ned på jorda, for at Jesus kunne gå her nede og så vise oss veien til Gud. Tro på meg, så skal dere lære Gud å kjenne. Så enkelt er det. Troen på Jesus, det frelser oss. Og her har dere hørt masse om Jesus. Og nå hørte dere sterke vitnesbyrd om mennesker som har fått et forvandlet liv. Jeg har fått et forvandlet liv gjennom troen på han. At jeg trodde på han, og sa ja til han, og tok imot han. Og den anledningen har du også. Og du er så privilegiert og heldig som kan gjøre det, før du møter alle livets problemer og tøffe tak. Så kan du gå rustet gjennom det. Så slipper du å oppleve alle disse vonde tingene som vi har opplevd. Så kan du få lov til å være ledet av Jesus gjennom hele livet. Ikke det er fantastisk? Hipp, hipp! Hurra! Amen. Skal jeg si amen? Ja. Vi er her for dere. Husk på det. Vi sitter rundt bordet der, så bare kom bort til oss og prate med oss etterpå. Så er det andre voksne også, som er med og ber for dere. Sant? Og kjenn litt godt etter i dag, om Jesus ikke banker på hjertet ditt. Amen. Hipp, hipp.